I denne videoen her så skal vi snakke om digital arbeidsflyt. Og et foto, det starter alltid med kamera. Og når du har fylt opp kameraet ditt, så bør du sende bildene fra minnekortet på kameraet ditt og inn i Adobe Bridge. I Adobe Bridge så organiserer du og systematiserer du dine nye bilder. Du gir bildene dine en rangering fra 1 til 5. Du legger til nødvendige etiketter. Og hvis absolutt nødvendig, så legger du til nøkkelord i tillegg. Og når du har funnet ut at du har lyst til å redigere eller jobbe med noen av bildene dine, hva gjør du da? Jo, da sender du bildene uansett filformat, om det er JPG eller RAW-format eller TIFF eller hva som helst, så sender du bildet videre til Adobe Camera Raw. Og Adobe Camera Raw, det er et fantastisk program som er veldig enkelt å lære seg, hvor du kan gjøre utrolig mange avanserte ting. Og ja, nå har det seg faktisk sånn at alt du kan gjøre i Camera Raw, det kan du faktisk gjøre i Adobe Photoshop, men tiden jeg bruker i Photoshop er alltid lengre enn den tiden jeg ville brukt på å gjøre den samme tingen i Adobe Camera Raw. Og derfor begynner jeg alltid i Adobe Camera Raw, for dette programmet er så effektivt. I tillegg til at uansett hvilken forandringer du gjør i Adobe Camera Raw, så blir ikke filstørrelsen på bildet ditt større. Samtidig som det er en ikke-destruktiv arbeidsmåte, og det skal vi snakke mer om i neste video. Men når bruker du egentlig Photoshop da? Jo, hvis jeg skal gjøre noe som krever at jeg har tilgang til avanserte verktøy, så bruker jeg Photoshop. Så en slags metafor som kan på en måte fortelle deg når du bruker Camera Raw og når du bruker Photoshop, er at Camera Raw, der kan du jobbe med, metaforisk ment, det store bildet. Mens i Photoshop jobber du med detaljene. Og uansett om jeg har tenkt å begynne å jobbe med detaljene i et bilde, for eksempel et bilde som jeg vet jeg kommer til å arbeide med i Photoshop, så åpner jeg det likevel i Camera Raw først, sånn at jeg kan gjøre de nødvendige forandringene i Camera Raw, før jeg eventuelt sender bildet videre til Adobe Photoshop. Og i neste video så skal vi snakke om en ikke-destruktiv arbeidsflyt, som er på en måte styrken til Camera Raw.